Vi er en del av Norgesgruppen, og vi leverer varer til butikker tilknyttet Norgesgruppen. Det vil si restauranter, butikker, kiosker. Og Norgesgruppen har 40% markedsandel i Norge. Vår business challenge det er å levere riktig vare til riktig tid og riktig kvantum. Siden vi startet opp med Vocollect Voice, vi har fått økt effektiviteten med 20%, og vi har redusert plukkfeil med 80%. Optiskan var en veldig aktiv aktør når vi startet med Vocollect stemmesystem i 2008. Alt jeg sa og alt som var dokumentert i forkant, det levde jeg opp til. Og det var en veldig behagelig overgang til stemmestyrt plukk. Vocollect on the picking system, Honeywell on the forklifts. HI Giørtz Sønner er et innovativt firma som ønsker å være langt fremme når det gjelder ny teknologi. Og vi anså de nye terminalene som en mulighet til å utvide bruksområdet. Vi har oppgradert til A710-terminalen med Voice Catalyst software og det nye headsetet SRX2. Etter vi oppgraderte til den nye terminalen A710, så har vi opplevd en økning i effektiviteten på rundt 5%. Den største fordelen for kundene er at de sparer tid ved at det er mindre feil, og da er det bruker de mindre tid på kontroll av. Etter innføringen av stemmeplukk med Vocollect sitt system, så trenger ikke kundene lenger å kontrollere varene ved mottak. Samtidig så har ansatt også fått et system og ser at de kan tjene mer på effektivt arbeid. Etter oppgradering til den nye terminalen A710, så går det mye raskere å lære opp nye ansatte. Før vi fikk stemmeplukk fra Vocollect, så brukte vi opp i en uke på opplæring. I dag går opplæring på en halv dag til en dag. Nei, den nye plattformen er da masse enklere å bruke. Det går masse fortere å koble seg opp, og ikke så masse stopp i plukkinga. Ja. På starten av arbeidsdagen da kommer jeg inn, og så kobler jeg på headsetet til systemet og holder det i lag med hodetelefonene, sånn at blåtann får koble seg på, og så etter det koblet på, så er det bare å begynne å plukke. Det spesielle vi merker er at det er lettere å starte opp på morgenen etter pause. Vi tjener vel sikkert 5-6 til opp i 8 minutter per oppstart. Vi har et eget utviklet system som fanger data fra Vocollect-system, så vi kan vite hvem som er pålogget og hva belastning er på de ulike avdelingene. Etter vi innførte stemmesystemet fra Vocollect og Optiskan, så har vi da hatt muligheten til å ta ut data og visualisere det. Og som dere ser her, så har vi de ulike avdelingene på huset. Vi har tørr, kjøl, frys og frukt. Her ser han hva som skal produseres. Her ser han hva som er produsert. I tillegg da, så ser vi hvem som er innstemplet via tidssystemet. Og den grønne prikken indikerer om man bruker Vocollects stemmesystem. Så ved belastning, sånn som her, så kan man da se det at det vil være ferdig klokka 14, mens fryser er ferdig klokka 16:45, og da har jeg mulighet til å flytte ansatte til en annen avdeling. Med det nye systemet så har vi også muligheten til å kunne overvåke batterikapasiteten på det nye terminalet. Det neste steget nå med Optiskan og Vocollect er det å utvide bruksområdet av stemmesystemet. Vi ser for oss nå å gå i en samarbeid med Optiskan og Vocollect og teste ut systemet på cross-docking. Vi anser at vi får en effektivitetsøkning på 15-20% der også.